Dette er et prosjekt som har en lang, lang historie. Vår historie i prosjektet er ikke så lang, den er fra 2010. Men det står folk rundt her som har vært med mye, mye lenger enn det. Jeg tror at det dreier seg om 40 år eller noe sånt nå. Pluss, ja. Så, det har vært en, kondistest for alle. Selv om vi kom inn i 2010, så har det faktisk vært en kondistest for oss også. Det skulle egentlig vært ferdig til jul, var julen 2012, begynnelsen av 2013. Slik gikk det ikke, men det viktigste i dag er at vi har kommet i gang. Prosjektet er et stort prosjekt. Vi snakker om ca. 20 000 kvadratmeter, men det som er spennende, det er over halvparten av de kvadratmeterne er under terreng. Blant annet på den siden der, under byområdet, så skal det være et parkeringsanlegg på 3-4 000 kvadratmeter. Det er en viktig del av prosjektet. Vi håper og vi forventer at det skal komme mange mennesker til Røa Bad og hele aktivitetssenteret, som også er et treningssenter. Hvis vi klarer, og det skal vi klare, å få 150 000 besøkende til badet eller mer, så blir dette et økonomisk bærekraftig bad, og det er det viktige. Fordi at alternativet hadde vært å prøve seg, og så gikk det ikke, og så ble det nedlagt. Det er ingen hyggelig tanke. Så det vi har gjort de siste månedene, det siste halve året, det er å ta i et litt ekstra tak. Vi bruker nå noen titalls millioner kroner mer enn det vi opprinnelig hadde planlagt. Og så bygger vi et aktivitetssenter og et lite badeland. Utfordringen med å lage et badeland, det er at det er mange aktiviteter på en plate. Men vi har en stor plate å bevege oss på. Det er ca. 4500 kvadratmeter på en plate under her vi står nå. Halvparten av det skal være da et badeland, og halvparten skal være trening. Så her er det store muligheter til å bevege seg og komme i form. Og ha det mye gøy. Vi skal ha en voksenavdeling med en terapidel, som er da et terapibasseng. Vi skal ha en sports- og familieavdeling. Vi skal ha sklier. Vi skal ha en større sklie som går over 2-3 etasjer, med tidsmuligheter og kan være mye gøy. Og så skal vi ha et aktivitetsbasseng med Silent Rivers, så det kan bli veldig, veldig bra, tror vi. Så det er store ambisjoner, men det er ingen vei tilbake. Kontrakten er signert, så vi kommer ikke unna. Så vi må bare gjennomføre det som vi skal gjennomføre. Og er vi heldige og står alle gode krefter oss bi, så blir vi ferdig til julen 2014. Det er et plan. Det er mange utfordringer i et sånt prosjekt, så det kan jo hende at grunnarbeid og sånt tar litt lengre tid. Men det er målet vårt. Julen 2014, da skal det være åpning. Med Elin i badedrakt. Minimal. Speedy. Ja, det må være det. Badekjole kan det være. I tillegg til badeanlegget og treningsanlegget, så skal det være boliger. Det skal være brutto ca. 10 000 kvadratmeter bolig, som er mange boliger, eller mye boliger. Det er 6400 kvadratmeter boliger, og det skal være ca. 58-59 leiligheter, så de blir relativt store. Hvorfor vi har valgt å lage de relativt store, det er for at vi sammen med vår utmerkte megler, gjorde en skikkelig markedsundersøkelse på forhånd, og da fant vi ut at Røa ikke var stedet for små boliger. Det var stedet for boliger til godt voksne mennesker, til og med familier også. Gjennomgående boliger, hvor de da fleste har utsikt den veien der, mot syd. To terrasser, verandaer. Vi tror det blir veldig bra. Og det ble tatt veldig, veldig godt imot i markedet. Vi solgte de fleste boligene i løpet av veldig kort tid, noen få uker. Og da kan man si at da selger man litt for billig, men vi sier det heller sånn at da selger vi på en slik måte at vi er fornøyde og kjøper det.
I tillegg til boligene så blir det en dagligvareforretning. Vi har skrevet kontrakt med Norgesgruppen. Så det blir en flerbruksmodell av aktiviteter. Og så føler vi at dette her er ett trinn på videreutviklingen av Røa. Røa tror vi står overfor en kjempeinteressant utvikling. Der tror vi at det kommer et kulturhus. Det skal komme. Der skal det komme et kulturhus. Vi har en dialog med sentrale personer i forhold til det. Men vi har også andre tanker og planer for Røa, hvis vi får lov til å være på det. Vi tror at vi kan bidra med mer på Røa. Og da får vi se om de reguleringsmessige forholdene og de forholdene som har med eierskap å gjøre, passer i forhold til det. Så jeg tenkte at det var omtrent det jeg skulle si, og så skal jeg overlate ordet til Elin, hvis du har lyst til å si noe. Ja, jeg har fryktelig lyst til. Jeg spurte Anders, nei, du skal bare bruke spaden. Det går ikke an. For en som har vært overtok denne babyen, hvis man skal kalle det, for 22,5 år siden, så er et langt svangerskap må det få noe mer enn å bare en spade. Og før meg så har det jo gått Tor Hans Meidel og andre BU-medlemmer, Røaveil, Samfunnshus Vest-medlemmer. I det hele tatt så har det vært noen vi vil ikke snakke om underveis hvor vi har Terje Lunde med oss, og som gjorde at vi faktisk ikke kommet her vi står i dag. Og det har vært et smertens svangerskap, det må sies. Det er ikke bare langt, men det har vært langt. Og den siste delen hvor etter du kom inn har ikke vært enkel den heller. Den behandlingen som du har fått av Oslo kommune, den har man vel ikke lov til å si kriminell, men det kan døtte meg ikke langt unna. Og det har vi opplevd med dette prosjektet i alle år. Man skulle ikke tro at det var en forpliktelse i Norge til at alle barn skulle lære å svømme mens de gikk på skolen. Det på en måte gjelder ikke for Oslo barn. Og nå har vi altså mistet gardebadet, for Forsvaret var ikke villig til å investere mer. Forsvaret har gjort en kjempejobb for å lære opp våre barn å svømme. De har spørt der borte at bikkjekalt og gardisten har vært kjempeskjønn når de har kommet i barnehavealder. Men hvis det er noe vi trenger, så er det et bade her, et land eller badebasseng her oppe. Og vi, du og jeg har vært på tur og sett på andre steder som var veldig fine. Og når vi da leser avisen i det siste, så står det jo alle bydeler skal ha badebasseng. Alle skal dit. Og når vi vet at Tøyenbadet nå må stenge igjen, altså Tøyenbadet beviser jo hvor galskap det kan være i dette. Så jeg har tro på, for det første, privat virksomhet, men jeg har også tro på at viljen som ligger i dette til å få det til, er så stor som du har vist hittil. Og det har vært kjempegøy. Men den første som var ute med denne kongstanken, det var Tore Halsmeier. Og jeg kan røbe for dere at bydelsutvalget kommer til å navnet endre denne veistubben til Tore Halsmeiers vei. Det ble vedtatt på bydelsutvalget. Og det synes vi var veldig riktig navn. Det var Samfunnshus Vest som foreslo det når vi spurte om noen av de for en navneendring, nettopp fordi at Østligveien går jo innover på den siden og det skaper kaos. Og det var ingen som sa nei. Men hvor tid det ble innført, hvor tiden det ble satt i verden, det får vi se i forhold til hva som er praktisk i forhold til naboene. Men Samfunnshus Vest kom med det, og på toppen av alt kan være Samfunnshus Vest sin far, men svømmebasseng eller badebasseng kom først. Men han var også vår første bydelsutvalgsleder. Så han har gjort enormt for Røa mens han levde. Han døde litt for tidlig. Han hadde aldri fått bade i havn. Men han døde litt for tidlig, så jeg tror at hadde vi kommet med kulturhus mens han var der, så hadde det blitt noe av. Veldig fort. For han var en gjennomføringsmann, så det stod ikke på han, han er litt som det. Men han... Og det er jo det som er så fantastisk. At man står på, man gir seg aldri. Så på vegne av vår bydel, Vestre Aker, og jeg kan helt sikkert ta med Ullån nå, så gleder vi oss til julepresangen i 2014. Den kan vel ikke få bånd rundt seg, men den kan, kan kanskje få en lapp på seg om at dette er gaven til oss. For jeg ser det som en leder av bydelsutvalget
for en bydel med over 46.000 mennesker, at dette er en kjempegave som vi trenger, men den er ikke kjedelig selv om vi trenger. Den er tvertom spillevne og bølgene. Så tusen, tusen takk, Hans Øyvind, fordi at du tok ballen videre, og du vant dette, og at du ikke har gitt opp. Det har vært kjempebra. Og når jeg da i dag har gleden av å treffe din kone, så skjønner jeg at du har god støtte hjemme, selv om vi aldri har sett henne før. Ja. Da foreslår jeg at vi tar en symbolsk handling, ja, hvor vi starter gravingen. Hun må knette hvis hun skal feste den. Og da... Kan jeg foreslå en ting, at jeg får dere i hvert fall i profil. Tror du ikke jeg kan sette foten ned på stedet? Du kan sette ned det bildet der, kanskje. Nei, jeg får ta den der på vei ned. Vi samles rundt alle de andre, da. Det er ikke liksom den veska her, da. Nei. Det er ikke noe store sentraler. Det er denne veska. Ja, kom der. Super. Her har vi en skapel. Skulle hatt en sånn grunnstein. Ja, den kommer når alt er gravd ut. Ny seremoni. Vil du ta med deg en som mener? Den skal ikke passe på skiten, så det er lyst til å kile seg til den. Da er vi ferdig med denne litt større champagnefaktor om halvannet år. Kjempegøy.